Ta Sturla Davidsen, hun kommer fra KK67 i Trondheim. Han løfter 125 kilos klassen, og vi snakket litt med Sturla før han skulle i ilden i Skogenhallen i går ettermiddag. Ja, det var et lite oppvarmingsløft. Hvor mye hadde du på stanga? 280 kilo. Ganske mye det. Ja, så passer det. Hvor mye skal du ta i ditt første løft her nå? 325 kilo. Men målet i dag det er å komme opp i 900 kilo ja, totalt. Ja, det må jeg løfte 345 da, norsk forklart. Du har jo løftet mer enn det tidligere, har du tatt? Ja, jeg har gjort det. Det er vanskelig å få alt i klaff på. Så vi får se. Hvordan føles det? Tror du at du har den vekta inn, eller? Vanskelig. Jeg vet aldri før jeg begynner å løfte, så det er vanskelig å si. Altså. Veldig vanskelig. Det gikk jo veldig greit til å oppvarmings. Ja, jeg gjorde det. Jeg ønsker deg lykke til. Ja, takk for det. Sturla Davidsen er klar for sitt første løft. 325 kilo ligger klart. Det så jo ut som at det bare var en enkel formalitet. Så kommer Sturla Davidsen i sitt andre løft. Klarer nede her så han tangert det mest løftede i Norge noensinne. 890 kilo. Sturla sliter litt rann, men han klarer det og har tangert en rekord satt i 1984. Så skal Sturla prøve seg på å løfte totalt 900 kilo. Litt for tungt ble det dessverre, Sturla, men du har jo gjort et resultat i verdensklasse og må være veldig godt fornøyd med stemmen.